Da vi glad for å fortsette med en samtale mellom Vibeke Lykkeberg og Eirik Frisvold Hansen, som forskningsbibliotekar på Nasjonalbiblioteket. Takk godt imot deg. Tusen takk. Ja, Vibeke, nå har vi da sett Hud fra 1986, 36 år etter at filmen hadde premiere. Jeg tenkte jeg skulle starte med et veldig enkelt spørsmål, og det hvor kom ideen fra, og hva var bakgrunnen for at du ville lage denne filmen? Ja, det vet jo ingen, holdt jeg på å si. Ta mikrofonen. Ja, hva gjør jeg med den da? Sånn, ja. Sånn. Ja, riktig. Jeg tror vi må holde, ja. Ja. Nei, det vet jeg ikke. Det bare når du i en flow, og du liksom tenker, ja, nå skal jeg lave noen filmer i denne perioden av mitt liv da, som jeg ønsker å få realisert, så det sånn at da hadde jeg jo laget flere filmer før jeg laget denne. Men de annerledes, som at jeg har tenkt på det, kanskje at, at man som en maler, at man har sine perioder liksom. Denne perioden her sånn var helt annerledes enn sånn visuelt sett den forrige og den andre igjen liksom. Så, ja, ikke sant? For du hadde laget, altså du har jo laget film siden 70-tallet, også dokumentarer, men du hadde laget to spillefilmer, Åpenbaringen fra 1977, ja. og Løpejenten fra 1981 var jo den filmen som kom før denne. Ja, riktig. Og det var jo også en enorm suksess, ikke sant? Det var jo en film som var veldig populær, veldig godt tatt imot. Riktig, jeg husker godt. Nå husker jeg innfallet til hva jeg vil svare deg. Hvordan jeg fikk ideen. Det var så annerledes for meg å få sånn veldig suksess med Løpejenten etter Åpenbaringen, hvor jeg ble altså så maltraktert, men likevel hadde veldig stor selvtillit på den, fordi at den kom jo til Amerika og ble veldig høyt elsket. Og så når jeg hadde lavet Løp igjen, så tenkte jeg, men det er noe som mangler her. Et eller annet som, fordi jeg, når jeg laget den, så visste jeg at nå etter Åpenbaringen, så må jeg lage en film som på en måte viser at jeg kan alt. Ikke sant? Beherske alt. Så de slipper å gå ned på meg på disse måtene de hadde gjort på Åpenbaringen. Men så, når det var gjort, så tenkte jeg, nei, nå må jeg utfordre meg selv. Nå må jeg gjøre noe farlig. Så farlig som jeg føler at det å være kvinne kan være i et samfunn, enten det nå eller da, fra den tiden jeg laget den. Og da dykket jeg ned i det som var alt jeg minst sett da. Og det er den lovløsheten og krigen jeg føler kan skje innenfor fire vegger, hvor kvinnen og barna er de som har minst makt, var i hvert fall, og enda mer på 1800-tallet. Og jo mer isolert kvinnen vil befinne seg i utkanten av et system som man ser her på en øy, jo større makt har omgivelsene og for eksempel en vanskelig mann overfor denne kvinnen. Da vil jeg gå inn på det isolerte, liksom, som, hvor du har maksimalt, minimalt med makt for det du blir utsatt for. Og da kom denne formen til meg som var helt annerledes enn den var på Løpejenten. Og det er ikke sånn at man bestemmer med hodet på en måte hvordan form skal være. Det er noe som skjer bare. Hadde du noen inspirasjonskilder? Ja, jeg hadde hva heter han? Stanislavski? Nei. Tarkovski? Ja, selvfølgelig. Mm-hmm. Ja, det var han. Ja. Jeg var veldig grepet av den formen hans. Og følte at han på en måte gjenoppvekket hva film kunne være, og som han ikke utnyttet i den amerikanske type filmen vi var vant til, eller heller ikke den franske, for da hadde vi jo innbrudd med den nye bølgen i Frankrike, ikke sant, som brøt med veldig mange former. Men han tok opp igjen dette nesten maleriske opplevelsen av hva film kan brukes til. Ja.
Ja, for det slår meg også at, som du sa, det er en veldig annerledes film enn en Løpejenten. Mm. Og du sa jo innledningsvis at dette kommer til å bli mørkt, mm. og det hadde du jo rett i. Ja. Og, men i tillegg til at det er mørkt, så er det jo også en slags håpløshet. Altså det er noe veldig lite forsonende i handlingen. Det er en film som kanskje minner enda litt mer om Åpenbaringen, som også handler veldig om en sånn innestengthet eller lukkethet, som jo da handler om en husmor som når barna har flyttet måtte bli veldig innestengt i det livet hennes. Men noe som er med Åpenbaringen er jo at det var jo da en lavbudsjettfilm som startet som en kortfilm, ikke sant? Og var en av de billigste norske spillefilmene, og dette var jo da den dyreste norske spillefilmen noensinne. Og det er noe veldig slående med dette formatet også, dette storslottet, dette påkostede. Mm. Og jeg bare lurer på, hvorfor ønsket du å lage en så stor film? Det var fordi når folk leste manuset sånn i departementet og sånn, så mente de, ja, men dette her er jo bare en sånn kjøkkenrealisme du trenger for å si det du vil si. Du trenger ikke lave noe voldsomt budsjett på dette her. Da tenkte jeg, det er helt typisk at man, når kvinner skal lage film om de store, arketypiske problemene sine, så skal de på en måte gå over i en slags at, ja, la hun få disse frustrasjonene sine ut på et billig budsjett, liksom. Men dette var ikke en film om kvinners frustrasjoner, det var film om de store spørsmålene, arketypiske spørsmål om det å være kvinne. Og da tenkte jeg, nei, det her sånn, det trenger vi kanskje ytre investorer til for å kunne greie. Og da sitter vi her med en representant som, vil du reise deg? Jo, hun skal ha stor ære. Presentere deg. Tusen takk, fordi at hun var da i nærheten av store penger og satt i styret på Norway Film og fulgte veldig tett alle de intrigene og alle de vanskelighetene som man blir stilt overfor, nettopp fordi mange av de investorene blottstilte seg jo innenfor noe som de ikke hadde gjort før. Men Ingrid, hun sto last og bram. Eller hva det heter for noe? Last og brast? Ja. Eller, heter du det? Ja, jeg gjør det. Så flott. Ja. Sånn at jeg var så glad for hun kom hit i kveld, fordi at hun har på en måte ikke veket fra min side, og da kan man tenke seg det bråket som vi sto i, uansett. Ingrid sto der. Tusen takk. Og så er en annen som sitter her. Reis deg. Jo, gjør det. Dette er Vivi. Og hun var 12 år når hun kom inn i vårt hus. Og der ble hun på en måte. Og hun har fulgt alle oppvaskemaskinene mine, holdt jeg på å si. I tider hvor jeg lå fortvilet og skrek over hva som hadde skjedd med både hud og andre filmer. Men altså, hun har liksom bare vært trofast person, naboen vår. Og her sitter hun i dag også. Takk skal du ha for du kom. Ja, men så bra. Ikke sant? Så da fikk du, da klarte du å finansiere denne filmen. Jeg synes det er noe spennende i den der ideen om det store som en slags statement, eller altså det at filmen skal kunne ta plass, at selve også denne typen fortellinger skal kunne ta plass. Og de temaene som får ta plass var du litt inne på, men det handler jo også da om overgrep mot barn, mot incest og så videre, som jo også er noe av det som filmen er kjent for, eller som gjorde inntrykk med filmen, kanskje. Mm. Hvordan vil du si at, altså hvilken plass hadde liksom spørsmål som dette i den tiden da filmen ble laget? Jeg tror vel jeg har flere med meg når vi sier at den hadde ikke stor plass. Det var liksom ikke noe avisene tok opp. Ja. Det var liksom, når filmen ble kritisert, så nevnte de ikke engang dette med incest. Det var bare en sånn mørk film uten humor, sa de. Det var det den handlet om, liksom.
Og så handlet den jo selvfølgelig stort sett om hvordan jeg tok meg til rette på et stort lærrett i det hele tatt. Altså, det var jo dårlig gjort. Så jeg pleide å si at ja, men hva med de store mannlige skuespillerne som spiller i sine egne filmer og i det hele tatt produserer dem? Og nei, det gikk ikke også. Så det var jo det med at filmen tok plass, og jeg tok plass. Og jeg brukte masse penger. Så altså, hvordan påvirket den mottagelsen filmen, og hvordan har den påvirket deg? Altså, du kan kanskje si noe litt mer om det også. Vi skal ikke dvele ved det, for det er jo så mye ved... men det er jo en slags bagasje som følger med filmen, så klart. Ja, den filmen ble jo en skam, og så kom den til Cannes. Og det likte jo ikke heller media på en måte. Det var liksom imot det de hadde regnet med. Og så fikk jeg jo telefon fra Gilles Jacob i Cannes, som hadde masse komplimenter. Han var den som ledet filmfestivalen. Og Ingmar Bergman ringte og ville ha tilsendt filmen. Han skulle se den både frem og tilbake i klipperom og overalt. Og han hadde mye fint å si. Så ville de som sagt kjøpe den i USA, men det tok Terje andre hensyn. Så jeg ble ikke berømt i Amerika, dessverre, på den måten jeg kunne blitt. Så i det hele tatt var jeg helt knust, selvfølgelig, fordi at i samme måte som man drepte filmen, så drepte man jo også både meg og mine barn og Terje Kristiansen og alle, liksom. Så det gikk jo hardt utover familien. Så jeg på skolen så ble jo Marie fortalt at hun hadde en mor som stod i kontakt med Satan. Og det var ikke noe Lea, det var ganske forferdelig. Og så ble jeg kalt heks. Riksheks ble jeg døpt etter den. Og det står jo liksom klart for veldig mange barn som ble voksne etter hvert da, i denne generasjonen, at jeg var en heks. Det var det jeg fikk ut av den filmen i Norge faktisk. Og derfor så... har jeg jo en stor glede av at noen kommer og ser den i dag. Ja, kan du si noe om det? Altså, nå har vi jo da restaurert den, vi har vist den i sammenhenger som dette, og den har fått nye fine anmeldelser i filmtidsskrifter og så videre. Kan du si noe om hva det betyr? Altså det at filmen på en måte møter et nytt publikum, får en ny sjanse, eller hva man skal si. Ja, altså, der kan jeg jo tenke deg at det er veldig spennende å se om en film kan overleve til tross for så mye motgang i så mange år, da, at det kanskje kan gjøre et inntrykk på noen, sånn som jeg har ment, at noen skal bli berørt av dette her. Så det er jo veldig takknemlig for at dere i Nasjonalbiblioteket har gjort dette her for oss, og Terje ville jo vært veldig glad. Kan du si litt om det samarbeidet med Terje Kristiansen? Dere var jo gift lenge og hadde et langt profesjonelt forhold, ja. Også, så klart. Han døde jo for litt over et år siden. Mm. Kan du si litt om hvordan det samarbeidet fungerte, og kan du si litt om kanskje hva som er hans bidrag, for eksempel i en film som Hud? Ja, det bidraget jeg trengte, det var det at vi visste vi skulle lave en svær film, og han som skulle produsere noe sånt måtte være både dristig og på plass. Og det var jo mannen for det. Jeg vet ikke om noen annen filmprodusent som hadde turt dette her i Norge enn Terje. Han hadde et helt spesielt talent da. Så, men han hadde også en slags provosert jo på en måte... de forsiktige og litt sånn byråkratisk tenkende personene i miljøet, og veldig mange tror jeg ble veldig misunnelige på alle disse pengene vi fikk utenifra da. Så han ble jo veldig utsatt og fikk skylden for veldig mye rart, og ble utvist fra Filmforbundet faktisk. Det var veldig støyende og dårlig gjort, synes jeg. Fordi at vi fikk masse problemer på settet, hvor mange ble vanskelig og sure. Og det som skjedde i begynnelsen, det var jo det at når vi skulle ha første syning på filmen, så viste det seg at alt var svart. Du så ikke filmen. Og så viste det seg at den dansken som hadde
det vi kaller fokus på, skulle stille inn fokus på tagningene. Han hadde ikke stilt skarpt. Altså han hadde gjort en dårlig jobb. Og han måtte da sies opp, og ved første oppsigelse så ble jo på en måte Filmforbundet beskyttet jo sine ansatte der, ikke sant? Så vi ble jo utsatt for mye, ja, og så hadde vi mye fyll og greier på det settet, som gjorde at folk måtte sies opp. Og da ble det bråk med Filmforbundet, veldig mye. Men de som da ble fornærmet, de gikk til pressen hele tiden. Så vi hadde jo pressen på en måte der til stede hele tiden på en måte da. Og pressen fant på at ja, men Marie Garnemann, hun spilte naken, og vi vil ha bilder av det. Og hvis vi ikke får bilder av det, så skriver vi en stygg artikkel for dere. Og så måtte Terje finne på noe rart og si at ja, men det er greit hvis, det, hvis du tar en drosje ned på jernbanestasjonen, så ligger de bildene i den drosjen, så da gjør du det. Og så fikk han journalisten til å gjøre det. Det var jo ikke noe bilder, ikke sant? Og da ble de forbannet, og så skrev de den stygge historien. Men så var Terje lur, for han sa, kan du være så snill og sende meg begge versjonene, den snille og den stygge artikkelen? Ok, så det gjorde de. Og da tok han også, offentliggjorde det i Dagbladet, så de fikk trykke begge artiklene. Og da ble Se og Hør rasende og la oss få hat for bestandig og kom alltid ut med, hvis jeg søkte på en film, så sto det i en leder i Se og Hør, hvor det sto, Vibeke Løkkeberg skal ikke ha penger til film. Det skal hun ikke få av våre skattepenger, og så holdt de på. Sånn at de tok jo mange år hvor de hevnet seg på han da, som hadde gjort det her. Ja, ja, altså dette er sånn, det angår ikke filmen, men du hører hvor mye rart det var. Ja, og jeg ser jo, ikke sant, du har jo lagt den biografien som Johanne Kielland Sarvold skrev om deg, ja. Som kom for et par år siden. Ja. Og der kan man jo også lese veldig mye, også ganske rystende fortellinger fra innspillingen på Hud, for eksempel. Ja. Men også veldig mye annet. Ja da. Så klart. Det er ikke sånn man sitter og klager, den er veldig underholdende, den boken der også. Ja. Jo, nei, men det er også fascinerende å lese mye av, la oss si, filmkritikken fra 70-80-tallet. Ja, det mener jeg er noe om det. Ja, absolutt. En annen trofast samarbeidspartner er jo også Paul-René Roestad, som er fotograf her, og som jo også er en viktig bidragsyter til selvfølgelig dette Tarkovsky-aktige visuelle uttrykket, ja. Og som du også har samarbeidet med. Og som jo også, dette er jo en film som også skiller seg veldig fra, la oss si, ja, særlig Åpenbaringen og Løpejenten, det er jo et helt annet form for uttrykk. Ja. Kan du si litt om samarbeidet med ham, og hvordan det fungerer, altså hvordan dere får til disse bildene? Ja, det er jo veldig egentlig litt rart at vi får det til. Men vi har jo også da noen modeller, ikke sant? Jeg kan se, vi ser den filmen der, ligger i den gata der, ikke sant? Det er det og sånt. Men i Hud, da måtte vi jobbe veldig for å forstå hverandre på lyssetting, hvor jeg jobbet veldig mye med det. For det var en avansert lyssetning, for den er jo ganske mørk, ikke sant? Men han har vært en solid partner også. Så det er, vi behøver ikke snakke så mye, vi skjønner hverandre. Dere skjønner hverandre? Så det, ja. Og det er ikke nødvendigvis en veldig teknisk dialog, men det er mer en form for... Eller hva? Det første har kommet i gang, ja. Og du har sett liksom, opptakene, ja. Så sier jeg, der er vi rett. Nå er vi rett. Mm. Sånn må det være. Mm. Og da går det jo av seg selv. Mm. Ja. Vi skal snart gi publikum også mulighet til å stille spørsmål. Det er sikkert noen som har spørsmål, og hvis dere ikke har det, kan dere begynne å tenke på hva dere vil spørre Vibeke om. Jeg kan bare, vil bare avslutningsvis spørre om dette med... Altså du kan jo si Hud. Du har vært opptatt av at det er en film som har et tydelig budskap, som skal ta opp et tydelig tema, og du har jo egentlig laget et slags samfunnsengasjert og politisk film i alle år, liksom fra de dokumentarfilmene du laget på 70-tallet som Abort og til Gazas tårer og også spillefilmene dine. Jeg bare lurer på, hva tenker du etter å ha både laget disse filmene og levd med den mottagelsen jeg har fått, hva tenker du om liksom, hvilken påvirkningskraft kan film egentlig ha når det gjelder å påvirke samfunnet eller påvirke en enkelt tilskuer?
Hva er vitsen med å lage politisk film? Nei, det, altså, med den kraften man går ut og setter i gang en film, da tror man at nå skal man få stoppet all fanskap, alt som er gærent, ikke sant? Det er faktisk det som er motivet mitt, da. At man har en sånn skal redde verden-greie i seg. Og så merker man jo at jo, den her sånn filmen, den kan nå eventuelt de som ser den og har fra før av et syn på verden hvor man ønsker liksom at det vonde skal bort og det gode skal seire liksom. Men så er det jo de som gjør disse tingene. Jeg tenker, hvorfor kan man ikke nå dem? Slik at man kan få dem til å stanse de kreftene som fører til det vi har sett her. Og da må jeg jo si at jeg tror at film har en begrenset mulighet til å forandre folk. Altså, som er helt utenfor den zonen som vi som sitter her kanskje er. Dem når ikke denne filmen her. Og det samme gjelder når Gazas tårer, når jeg tenker liksom, å lave den, så må jo mennesker skjønne at krig er, det er jo ikke noe man gjør i dag. Når man kan se den lidelsen som oppstår for barn, kvinner og menn, og smerten da, jo, det skjer igjen og igjen og igjen. Så det er jo, militæret går ikke på disse filmene, holdt jeg på å si. Eller, de har ikke den inngangen til den empatien antagelig. Jeg vet ikke. Og jeg er like opptatt av det som skjer i dag. Så hvis man sier fred, vi vil ha fred nå liksom, så er det som å banne i kirken. Og det er merkelig at vi som er en fredsnasjon ikke får lov å si det ordet mer. Men det var noe helt annet. Nei, men det er altså, bare et siste spørsmål da, om hud og hva skal jeg si, de kostnadene den filmen også har hatt for dere og så videre, og den ideen du har om liksom filmens påvirkningskraft, tenker du at det var verdt å lage filmen? Ja, det mener jeg. Uansett hvordan den ble mottatt, så var det verdt å lage filmen. Jeg angrer ikke på det. Men altså, jeg konstaterer jo, når man har laget en film, og den, ok, da har jeg gjort min jobb, da snues på en måte scenen, og så når den kommer ut til publikum, ja, da er det publikum og media som kommer på scenen og avslører seg på en måte, eller blottstiller seg da. Hvor står de? Jo, de er en del av samfunnet, og samfunnet reagerer da, ja, majoriteten, slik som de gjorde den gangen. Så derfor er det interessant å se filmen i dag, for i dag har vi et annet samfunn, som er mer bevisst de tingene jeg har fortalt om, og som ikke blir så overrumplet, eller så, hva skal man si, føler at de blir tatt for noe de vil skjule, eller et eller annet. Ja, hva var utgangspunktet nå? Jeg bare lurte på om det var verdt å lage filmen. Ja, det er verdt å lage den filmen, ja. Laver den gjerne igjen. Så bra. Da er det absolutt tide å gi publikum mulighet til å stille noen spørsmål eller komme med kommentarer. Er det noen som har noe de ønsker å meddele? Ja. Men skal jeg snakke uten mikrofon? Er det noen mikrofon? Er det en mikrofon? Ja, der er det en mikrofon. Det er riktig. Takk. Ja, jeg er samme generasjon som Vibeke. Vi har til og med gått på skole sammen. Og jeg så filmen da den kom. Så jeg var veldig spent på nå å se den igjen. Fordi det er akkurat som Vibeke sier, at da den ble laget i 68, så var incest et ikke-tema. Og jeg har jobbet mange år i psykiatrien, så det vet jeg veldig mye om. Så, og da jeg så den første gang, så skjønte jeg den ikke. Det var så artig å se nå, for nå skjønte jeg den veldig godt. Men den gangen skjønte jeg det ikke, hva han holdt på med, denne voksne mannen og det nakne barnet og denne aborten. Så det var veldig sterkt for meg å se
så jeg jo mest opptatt på en måte av selve det temaet, for det synes jeg var veldig viktig og flott og forut for sin tid at du tok opp. Og det som var fint, jeg vet ikke om hvor bevisst du har vært på det, men du viser også i noen få scener hvor, det er en, hvor hun søker sin overgriper, for han er den eneste som har gitt henne kjærlighet også. Selv om han også var voldelig. Og det er veldig, veldig typisk at hun også var veldig knyttet til han og ville ikke egentlig skille seg fra han. For det var den kjærligheten hun visste om. Så det synes jeg var veldig fint. Ellers så opplever jeg den litt som sånn et kunstverk, også litt sånn urealistisk i formen. Det var som et maleri, altså det var storslagent og vakkert og sånt, men samtidig litt urealistisk når hun løper omkring der med alt det håret og sminket på munnen og sånt, ikke sant? Så tenkte jeg at det var jo ikke sånn det var, hun var nok sikkert ganske sånn, men det hadde ikke noe å si, for det var noe av formen på filmen, som det var jo usett vanlig vakker og flott filming og bilder da. Så ja, for meg så var det veldig fint å se denne om igjen. Takk for du kom. Hei, jeg vil bare si en tusen takk for en veldig stor filmopplevelse. Og som ung kvinnelig regissør selv, så har du banet vei. Og jeg må bare si at jeg ble utrolig tatt av spesielt ett bilde i filmen, men og jeg lurte på om du kunne si noe mer om mise-en-scène, altså i scenesettelse, hvordan dere jobbet med mennesker i rom. For det var ett bilde i filmen hvor jeg virkelig skjønte at ok, nå skal vi se noe stort. Og det er når mora ligger i senga, kameraet er plassert inne i senga, du står opp langs veggen i mørket, presten står overfor deg, og faren står i lyset bak, og det er han som er senter i bildet. Og presten sier noe som at han ikke, hvem er, og så vet du ikke hvem faren er. Og i det bildet, så vet du, forteller oss hvem faren er i det bildet. Og det synes jeg, det var bare et av veldig, veldig mange eksempler på bare sånn helt utsøkt mise-en-scène. Og det lurte jeg bare på om du ville si noe mer om. Hvordan dere jobber med det? Nei, det er jo... du kan si, jeg har jo danset ballett, så jeg har jo en sånn scenisk og malerisk idé om hvordan plasserer mennesker i rom også. Du skal gå til Munch, for eksempel, som jeg har vært veldig knyttet til. Så kan du se bilder som ligner det der, liksom, tror jeg. Jeg har jo brukt Munchs måte, klærne som er laget, farger, mye av det er inspirert av Munchs maling. Ja, absolutt. Ja, altså der utgangspunktet mitt er Munch faktisk. Et spørsmål der også? Ja. Den her nede også. Ja, ok. Gjør det enkelt. Ja, jag är enig där, alltså att den är liksom rå mästerlig för mig, och jag som inte är norsk tänker väldigt mycket på alla nationalromantiska bilder som jag har sett här specifikt i Norge. Och då är jag ganska så nyfiken på om nationalromantiken var någonting som diskuterades, och sen så är jag också nyfiken på om det är så att, för vi har ju till exempel Lolita som verk av Nabokov. Ja. Och Kubrick gjorde den. Och de har ju en helt annan form. Och jag tänkte just den här, om det är den här råa nationalromantiska touchen. Och alltså att den associeras till Munch och så vidare. Som gjorde att norskt publikum blev extra kvalma och rädda för sanningen. Ja, det blev ju det av Munch en gång. Det är på en måte också som de inte tål att säga kvinneblod, håller jag på att säga. Så den har sånne elementer i seg. Nei, det er ikke noe Lolita
i den forstand, hvis det det du mener. Dette, du er en voksen kvinne, men du ser jo også at barnet som står igjen med faren når de tar henne i fengsel og får henne vekk, hun skal jo fortsette dette her. Og det er et grusomt bilde, synes jeg. Ja, ja, absolutt. Ja. Men det er jo merkelig at både i film, altså spesielt film og romaner, da, franske romaner, så er jo det dyrket dette Lolita-momentet som en del som vi vet nå at de store forfatterne i Frankrike, de har jo selv ønsket å dyrket dette med 14-åringer til sengs. Ikke sant? Uten at noen har reagert, for de er for store til at man har reagert. Og først i dag så er det et tema. Bare for å bryte inn, var det altså et slags perspektiv du tenkte på da du laget den filmen, eller var klar over? Altså, denne medelaste aksepten eller forsvaret? Ja, veldig, fordi at jeg var jo selv skuespiller i Liv, men også medforfatter. Og jeg begynte jo, hadde jo kommet inn på teaterskolen, var en ganske utviklet ung dame som tjente masse penger i Paris og var veldig fristilt fra en sånn Lolita-skikkelse. Men så kom jeg da under en regissør som var utdannet i Paris og var en latina på mange måter. Han er jo norsk da. Og han på en måte regisserte meg ned i en sånn Lolita-skikkelse i den filmen. Og jeg ble veldig forundret fordi at han ville ha meg til å snakke som et barn. Han ville til, på en måte, fant på at jeg skulle si ting som at jeg tenkte med tærne og alt mulig sånt. Altså det var veldig rart for meg, en rar opplevelse å gå for å være en skikkelse med god selvtillit. Og levd i Paris og Italia i 2 år. Og så tenkte jeg, her vil jeg ikke jobbe engang, fordi at her er kvinner bare Brigitte Bardot i film. Jeg ville hjem og begynne på teater, men så begynte jeg da med å filme med han. Så når jeg visste jo om dette her, og jeg var i veldig stort opprør mot det, allerede den gangen, så når jeg løsrev meg fra det samarbeidet og det ekteskapet, så gikk jeg jo rett over i å lage dokumentarfilmen Abort. Ikke sant? Så for å gjøre et oppgjør med det, og bli tydelig for publikum at jeg var ikke der. Ja. Nå er det... Det var her, var Elisabeth. Elisabeth har ventet litt. Først si at jeg hadde sittet så stille og sett en film. Det var veldig spesielt. Altså, jeg pleier å liksom bli urolig i beina og armer. Og, ja. Men det var det en kompliment. Men det jeg lurte på, det var om du nå, når du har jo gjenoppfrisket ditt forhold til filmen også, og jeg vet jo at dere har kuttet litt, og den er nedredigert, og så... Da har du kanskje litt svar allerede i den nedredigeringen, men jeg husker jo ikke så godt, jeg har sett den før, hva som er gjort, men hva, altså, hvis du skulle lage den filmen i dag, hva ville du gjort da, annerledes? Og så har jeg et tilleggsspørsmål. Kan dere få NRK på banen nå? Den har jo gått som serie der, i den gangen, faktisk. Den skal jeg nå da. Nå? Ja, nå er jo temaet så oppe, men stenger var det omtrent begravd, ja. Vet du hva, da vil jeg foreslå at de som syns at den skal gå der og skrive, jeg kan ikke spørre de. Ja, på en måte. Ikke sant? Fordi at jeg vil ikke kunne få noen ting til det. For de har, vil knapt intervjue meg på NRK, for det er liksom, de har tatt den versjonen av meg som var den skandaløse. Så de har ikke så veldig lyst til å vise mine filmer. Hva var det? Hva ville du gjort annerledes hvis du skulle laget den annerledes? Nå, tror jeg spørsmålet var. Det tror jeg måtte ha god tid på å finne ut av. Det er ikke sagt på et øyeblikk. Nei. Vi rekker kanskje et siste spørsmål før. Ja, du vet det sikkert selv, men moren... Ja. Vet hun om det, eller later hun? Ja, hun vet jo om det der. Ja, det er jo ikke så mange som sover om der. Nei, det var akkurat det. Hun lå jo inne i skapsengen der, mens de holdt på. Ja. Og det er jo det styggeste av alt, ikke sant? At hun da behandler henne som hun gjør. Et siste spørsmål der oppe. Hei.
Takk for titten. jeg kjenner ikke egentlig til den filmen her fra før, frem til kanskje 2 måneder siden, fordi jeg følger deg på Facebook. Det var 3 år før jeg ble født, forresten, så den der furoren rundt filmen har jeg heller ikke fått med meg. Men det er jo en veldig kunstnerisk film, og med mange bilder. Jeg har vært så gæren at jeg har tatt skuespillutdanning i voksen alder nå selv, men jeg sliter litt med å henge med innimellom. Men jeg ser jo det at det er bilder, og jeg får med meg hovedtrekkene, men jeg må akseptere at noen bilder skjønner jeg ikke helt. Ok, da er det fint å henge med her nå. Men det jeg lurer på, for vi nordmenn ser kanskje ikke så veldig mye kunstfilm. Så jeg tenker, nå var det jo en del som gikk gærent rundt filmen, som du fortalte om, men ville det vært annerledes om filmen kom ut i dag? Er det tida som var feil, eller er det landet? Det har jeg faktisk tenkt gjennom i dag. Har du tenkt på det? Ja, vi snakket jo også litt om det rett før visningen, at, at akkurat også midten på 80-tallet var vel en periode der man etter 70-tallet, hvor det jo var en god del politisk engasjert, litt eksperimentell film, en del liksom sterke autører, så var det jo et slags brudd hvor man ble veldig mye mer orientert rundt sjangerfilm, rundt actionfilm, rundt det å liksom skulle appellere til et bredere publikum. Så jeg tror også du var litt uheldig med timingen, kanskje, at den kom for tidlig, ja. Den kom for tidlig, eller den kom i en slags filmklima. Hvis man på en måte leser den typen filmdebatt som fantes fra, la oss si, særlig tidlig i 80-tall og sånn, så kom det et filmklima hvor man var opptatt av veldig andre ting og var kanskje litt skeptisk til filmkunstneren med stor K som lagde filmer og skrev egne manus og sånne ting. Så jeg tror absolutt at det var et kulturelt klima som var uheldig. Det er nok riktig, men jeg har også tenkt på det. Er det slik at å lage filmer som er såpass vanskelige, da, kan man si, en kunstfilm, da, var den gangen folk oppdratt egentlig til å se det? Hvis du skjønner. Sånn at de visste ikke hva de sto for egentlig heller. Det er jo kanskje noe i det, ja. Hva? Det var det også, ja. Men hele uttrykket, var du... Ja. Det er den som setter fingeren på. Det er jo en slags whistleblower, og en whistleblower er aldri populær. Nei. Du gjorde en ting til, med moren. Ja. Fordi på den tiden du laget filmen, så var morens medskyldighet var helt tabu. Ja. Den var mer tabu enn incesten. Gud, det er sant. Med tilstedeværelse, for hun så ut gjennom sprekken. Ja, riktig. Og det er et moment som jeg synes fortsatt er veldig viktig. Ja, det er sant. Det er mange sånne små øyeblikk i filmen som er veldig, hva skal jeg kalle det da, konfronterende da. Men moren er jo den eneste som får en litt grann satirebunnet til seg også da. Ja, virkelig, ja. Der er du... Fantastisk med et så engasjert publikum. Jeg føler som vi kunne snakket alle, vi kunne holdt på veldig lenge. Nå er vi snart, nå vi kommer oss ut, tror jeg. Ja, jeg er redd vi har brukt opp den tilmålte tida. Så jeg tror vi kan si takk til det, Vibeke. Takk til det, Eirik. Tusen takk.